Minus 12. Ja, litt blytung da, kjære hull. Ni. Men, nei, nei. Ni? Ni? Ola. Så du ikke inn til å spille veien. Velkommen til første Golf Delicious x Top Golf event. I dag er vi på Rangeen, og vi har en invitational med våre bekjente, som er litt i alle spektre på golfnivå. Ja. Så vi har med alle, vi har med noen nybegynnere som har spilt litt og fått litt golfstiler, og så har vi med noen rutinerte spillere som kan spille golf. Som dere har sett på kanalen før også. Så det vi skal gjøre i dag er at vi skal spille banen de spiller The Open på. Dette her er jo, vi er jo på søndagen til The Open. Så vi varmer egentlig bare opp til de kårer vinneren. Så vi spiller Royal St. George's. Og så har vi premier her til vinneren. Ja, her har vi til førsteplassen, så har vi da et Lindberg Golf håndkle. En green gaffel med Jad Lindberg også, og et ballkort på 500 kroner. Så andre plass er det da en green gaffel og 250 kroner ballkort. Og det er også til tredjeplassen. Så er det også en liten jokergave til høyre her, hvor det er da et dusin med baller. Så ja, vi spiller 18 hull med handicap, for å gjøre det her så jevnt og egentlig så kult som mulig. Jeg og Aron er ikke med i konkurransen, vi er bare med som liksom spiller, men vi er ikke med i konkurransen, så vi spiller på lag sammen. Ja, vi hadde nok vunnet også, om vi hadde vært med. Ja. Eller men, jeg hadde vunnet. Ja, jeg hadde vunnet. Men ja, jeg tror vi bare ja, skal sette i gang, så tar vi og introduserer dere til spillerne litt sånn i løpet av videoen. Da tror jeg vi bare skal sette i gang eventet. Lykke til, boys! Dette blir veldig bra til. Aron, let's go! Den der, da. Vår første gjest er Fredrik Chassé. Også på YouTube, driver med litt forskjellige greier. Chassé Twins. Riktig. Det så plugga ned her. Hva er dagens forventninger? Nei, de er selvfølgelig høye. Går for seieren, selvfølgelig. Du er en av de favorittene, vil jeg si. Ja, de sterke er, ja. Kandidatene her. Ja, det er fint å vite. Så første hullet, bogey. Så går vi videre. Ja. Her står vi med Fredrik. Nei, Thomas er det. Veldig like. Tvillingbror, hva er dagens forventninger? Forventningene har jeg lave, så jeg kan overraske. Jeg er ikke favoritt her. Litt sånn underdog som kan komme litt underfra der. Jeg ser Ola her, og Fredrik kan bli farlig, tror jeg. Så du er også med i den Chassé Twins, ja, YouTube-bruker. Legger ut litt golf og litt av hvert. Ja. Så på college. Mye fotball og litt golf, eller? Litt golf. Golf rundt collegeen, så men du får ha lykke til. Hvordan ligger vi an etter første hullen? En bogey etter å ha droppa. Så jeg redder meg fint inn, synes jeg. Så, ja. Ja, men det er fint. Yes. Lykke til. Takk. Videre. Rød blir her lenger. Tredje paret der. Fikker den. Da står vi her med broren min. Broren min er med her i dag. Lillebror Andreas. Jeg, med mitt brorhjerte, har han som favoritt. Han og kanskje Fredrik, da. For begge er golfspillere, men har litt høyt handicap. Sånn dere har mer å gi, liksom. Ja, det kan jeg gjøre. Så, men hvordan går det hit til? Jeg er gjennom tre hull.
føler jeg har en disadvantage med at jeg ikke har noen driver og slår kort fra før, så jeg sliter fra tid. Men jeg kan jo redde meg med gode innspill og chipper, så pluss en så langt, men det skal være mulig å gjøre det bedre enn det, altså. Ja, du har vel sett litt på de åpne, har du ikke? Det har jeg så klart. Så jeg tipper Andreas er den som kan banen best. Ja, det kan jeg være med på. Så ja, du må spille litt på den. Ja. Ja. Så få se et utslag. Ah, nice. Ja. Fra en dobbel nå på siste hull, Daniel. Ja. Men du har jo åpnet bra, da. Du har jo nettscore på minus to. Ja, det er ingen jeg har sett som er bedre enn det. Nei, det er en decent start. Litt tid med den doblebogen der, altså. Men ja. Håper vi spiller oss opp mot slutten. Ja, det gjør det sikkert. Du har jo røverhandicap, du er jo egentlig bedre. Så. Egentlig, jeg sa jo at Andreas og Fredrik var favoritt, men han er ikke noe... Han er ikke langt unna å være favoritten han her heller. Så få se på utspillet da. Vi får se. Skjer det noe slags. Helvete. Opp i vinden. Hæ? Skal jeg den? Ja, du tok på handicap? Ja. Bra. Så jeg spilte de fire første hula. Da var vi even. Når Aron tar over, så er han pluss fem. Det er fakten. Det var gått i fem meter. Du må ha tatt en annen ball. Ja. Jeg har ingen kommentar til det som skjer meg egentlig. Det var bra at vi ikke er med i konkurransen, tenker jeg bare. Jeg hadde jo klokketro på meg selv også, før vi startet. Vi får se nå. Jeg må spille meg inn. Kan du rydde det litt opp da? Ja, jeg skal prøve. Nå må jeg rydde litt også da. Så. Ah, veldig høy. Det er ikke noe farlig da. Jo. Nei, det går vel ikke det. Double bogey, jeg tar det. Dobbelen er greit, det. Hvordan går det, Bastian? Kommet hjem fra USA og vært der en stund? Kommet hjem fra USA, brukt sommeren til å spille golf. Mm. Det er deilig, det liker vi. Ja. Fotballspiller her, på hvilken universitet er du? Monmouth University. Kom ikke det ganske langt i vi kom overraskende bra i NCAA, så det var gøy. Mm. Så her har vi da, ja, gikk på NTG, spilt i Bærum. Ja. Hva er forventningene dine til dagen? Forventningene til dagen er å ha det gøy med venner, og så prøve å overraske meg selv. Nå har jeg ganske høyt handicap, så jeg kan være en dark litt sånn, horse. Ja. Ja, komme litt underfra. Så. Ja, men jeg har litt tro. Du har det? Jeg har litt tro. Så får du ha lykke til videre. Tusen takk. Og bare grind det. Of course. Mm. Vi la med et solid treff her. Som gikk veldig mye venstre. Alt mye venstre. Alt mye venstre. Ok, Ola. Hvem som er da? Hvordan går det? Du er jo kjent her, i kanalen, ja. På kanalen. Vi har kanskje sett hverandre før, vi to. Men det som har skjedd nå er at jeg er ræva. Jeg er ræva godt. Jeg er egentlig habil spiller, og det betyr at jeg har lavt handicap. Men når man er ræva og lavt handicap, så er ikke det så veldig bra. Det er ikke en god kombo. Det er ikke en god kombo for å vinne her i dag. Mm. Så det er tungt. Forventningene før dagen da? De var store, og så har det gått litt nedover, eller? Ja, forventningene. Det som er at man forventer mye da. Mm. Når man er såpass god? Ja, når man egentlig skal være god. Mm. Men spillet har ikke vist seg å være så bra siste uke. Siste uka, to, tre, fire. El år. Ja. Nei, men... Det er 9-1. Må bare... Det er 9 sjanser, da. 9 sjanser. Ser det som. Mm. Men jeg tror på han karen her. Mats. Mm. Han tror jeg er en liten outsider. Så har vi... Bastian. Ja. Egentlig alle. Alle. Alle andre enn meg kan vinne det her. Ja. Nei, men da skal jeg la deg være i fred. Ja. Da skal jeg la deg være i fred, så lykke videre. Ja, takk. Ja.
go! Deilig. Må faktisk. Trenger et bra slag. Minus 12, ganske god start. Håper jeg vinner. Tjena du. Swedish Mafia. Det bare, det andre. Men, chipper for Boogie. Ja, Fredrik, jeg på siste hull her. Hvordan ligger det an? Det går greit. Minus 5. Startet bra, men jeg har gått dårlig backman. Da det bare ett hull igjen, Bastian. Hvordan har det gått? Jeg har faktisk overgått mine egne forventninger. At jeg under 0, da. Så jeg minus 2. Så det jeg faktisk veldig fornøyd med. Det er veldig fornøyd med. Ja, så får jeg bare prøve å... Målet er minus 3 etter siste hullet. Dra en liten drive rett i koppen. Rett i koppen. Hole in one. 367 meter. Det en average for meg. Det kan gå. Ja, Mats, på 18-hullet, har det gått bra i dag, eller? Nei, det startet bra, men dårlig nå. Dårlig nå. Ja. Det holder det. Det er ikke mer å si. Nei. Det er ikke mer å si. La oss gå. Ola, storfavoritt. Hvordan går det? Ikke storfavoritt. Startet dårlig, fortsatt dårlig og avsluttet dårlig. Ja, pluss 7 ser jeg her før siste hullet. Det er bekmørkt. Det må et mirakel til nå. Det er ikke noe mirakel, det er bekmørkt. Ja. Det er bare å selge køllene. Er det noen som kjøper køller, så er det bare å ringe. Har du noe ditt? Ja, ferdig. Thomas, hvordan går det? 18 hullet. Bedre enn forventet. Minus 8. Så jeg slår ikke Schneider, men... Ja, det er en her som spiller utrolig bra. Men satt på den andreplassen da. Gå for den. Er det god, den? Ja, han har kapret premien allerede, ser det ut som. Putter only på siste. Du gjør det? Vurderer. Han er så sikker, ja. Ja, hvordan går det? Det går greit, altså. Spilte minus 16. Sykeste runden jeg har hatt noensinne. Det er bra å overpresse når det faktisk ja, gjelder, da. Når det gjelder. Man spiller om et håndkle, eller? Ja, det er digg. La oss gå videre. Så, bror av Christian. Har du gjort broren din stolt? Nei, det tror jeg ikke. Det er veldig skuffende. Jeg har kommet ut i håp om å vinne noen premier, men pluss 3, så det blir vel ikke noen premier på meg. Da. Nei, det er vel kanskje... Begynner å lukte neste år, visst. Ja, det kan. Nei, men mye kan skje på siste. Ja, det er sant. Så ja, ønsker jeg lykke til. Ja, takk, takk. Så kan egentlig bare folk begynne på siste hullet, så får vi se hvem som går av med seieren. Hva styrer man i her? Nei, jeg er jo gass fra min sted. Ok, boys. Vi er ferdig med 18-hull. Det var litt opp og ned. Mye opp. Veldig mye bra. Utrolig stolt på å ha plukket ut så flotte mennesker. Går det bra, Ola? Gråter? Det går bra? Jeg blir rødt. Ja. Nei, ok. Så da har vi... Vi har en klar vinner. Så har vi da en andre- og tredjeplass også. Også en jokerpremie som dere får se. Vi kan jo starte egentlig med jokerpremien. Den med høyest antall slag på et hull vinner denne... Vinner en dusin baller. Så, Mats, kan du komme frem? Hei! Takk. 10. 10 slag. Men det var knepent. Mange er på 9. Veldig mange på 9. Så, går vi videre til tredjeplassen, som får en green gaffel fra Jød Lindberg og et gavekort på 250 kroner på baller her. Fredrik, sjåfør. Vær så god. Minus 6, var det det? Ja, minus 6. Bra. Fornøyd? Ja, greit. Ja. Ok, så nå begynner vi å komme skikkelig opp i premiene og scoren her. Så på andre plass, det var tight lenge mellom de tre som fikk pallen egentlig. Men det var... Minus 8 og Thomas, som gikk av med andreplassen. Og får fin green gaffel. Og 250 kroner på rangen. Vær så god, gratulerer. Og så har vi et solid førsteplass. Men veldig god score.
Spilte 72. Det er nesten som man må skrive ned I golfboks. Og få handicappen ned. Ja. Men det går ikke, Sverre. Kanskje vi skal ringe Norsk Golfforbund og spørre om det går. Mm. Men det ble Daniel Schneider. Igjen, dette leder. Her, håndkle fra Jod Lindberg, grønn gaffel og gavekort på 500 kroner. Takk. Vær så god. Takk, takk. Dette var veldig fortjent. Daniel storspilte hele dag. Han var veldig... Drava som en gud. Veldig stert, veldig stert. Så må vi bare si takk til Topgolf for at dette her var mulig. Det jo et, ja, et av forhåpentligvis mange events fremover. Så hvis dere ikke har gjort det, ta og følg Topgolf på Instagram og Facebook. De har også YouTube nå, YouTube-bruker, så den må også abonnere på. Og selvfølgelig ta og... Følg oss på Instagram, TikTok og abonner på YouTube, så hadde det vært veldig, veldig fint. Setter vi stort pris på. Mm. Så tar vi og ses neste gang. Ha da. Ta. Every day that's you me, all day that's us boo. Came through with that new thing, see I don't know why I trust you. Crazy now, just too on, maybe now I'm just too gone. Maybe now I'm just looking for that same vibe that you on. Cause I'm out here with my boys, going crazy in this bitch. Over.